Morgengry. Musikken er av Tore Aas, og teksten er av Ragnar Kaasa. Tore Aas, musiker, dirigent og produsent, og også mannen bak Oslo Gospel Choir. Ragnar Kaasa, han er far til artisten i dette nummeret, og også står han bak mange av hennes tekster. Arrangement er ved Tore Aas. Anne-Karin Kaasa, hun er 25 år og har folkemusikken som bakgrunn, og hun er Grand Prix-debutant, men ikke ellers. Hun har vært med i Grand Prix, hun var med i Spellemannsprisen 1989, så var det. Og hun forbereder seg nå til en musical ved Kristiansands teater, og hun kommer også med en ny LP til høsten. Til kvelden til ære, heter det, så har hun med seg 5 stykker fra Oslo Gospelkor, og det kaller seg i kveld for Dekor. Og ja, de kan godt få en applaus. Og Oslo Gospelkor, da var veien ikke lang når jeg ringte til rockepresten Bjørn Eidsvåg for å få en limerick til Anne-Karin, og den er så her. På ball vil jeg ha med meg Rosa, i tankeboksen Spinoza. Men skal jeg fylles av sang og fortrylles, da vil jeg lytte til Kaasa. Melodi D, nei, Melodi F. Morgengry med Anne-Karin Kaasa. Under ei gammel tre kviler ei sliten mor, drøymer om fred. Hun hadde så Melodi
Morgengry med Anne-Karin Håsa.